Lauritsen, tidligere toppsyklist, fallskjermjeger, en gjennomtrent haraus. 2 år har gått siden jeg overlevde på tur med Davotto. Og selv om han har rukket å bli 60, fortsetter han nå å forfølge flere av sine aller største drømmer. Og jeg har igjen sagt tja til å bli med på galskapen og dra på tur med Davotto. Ja, hei, og velkommen til På tur med Davotto. Vi befinner oss nå noen 100 meter over Tromsø, som ligger der nede. Og grunnen til at vi er akkurat her, det kan du fortelle mer om, Davotto Lauritsen. Det kan jeg, Christian. Du vet at jeg er naturens mann. Absolutt. Derfor er vi her i fantastisk natur. Og du vet at jeg elsker action. Ja. Og nå skal vi lage en naturfilm-action. Altså, vi skal på ski. Ja. Vi skal på topptur. Og vi skal til Senja. Ja. Og vi skal bestige et av de råeste fjellene som ligger helt ute i havgapet. Tenk deg den frihetsfølelsen. Fri flyt utenfor fjellene. Etter at du fysisk har gått opp knallhardt. Ja. Og vi har ikke mer enn tid av veien. Vi skal forberede oss grundig. Sånn at vi er begge to i stand til å sette ut for Senja. Skal vi bare begynne med å prøve å kjøre ned her da, og se hvordan det er? Nei, nå skal vi videre, for vi skal faktisk enda høyere opp. Kom an. Sammen med gjestene Kevin Vågnes og Jakob Skøyen Andersen skal vi oppfylle Davottos drøm om å dra på topptur på et av Senjas mest spektakulære fjell. Men før vi kommer så langt skal vi forberede oss ved å leve som skibomser, stjele mat og gjennomgå Davottos skiskole for å få tips og triks i skikunstens hemmeligheter. Men aller først ville Davotto introdusere meg for en av sine beste venner. Det er en venn, Christian, som kan hjelpe deg når vi skal kjøre ut for disse bratte fjellsidene. Ja. Og det er faktisk adrenalinet ditt. Når det pumper gjennom årene når du kjører ut for, og du er litt redd for livet. Ja. Redd for de stupbratte fjellene. Så er det adrenalinet som får deg til å tenke klart. Ta de rette avgjørelsene, sånn at du kommer safe ned. Den regelen der gjelder ikke for meg. Hvorfor det? Jeg har ikke adrenalin i kroppen. Du har jo det, du har jo overkant. Jeg har hørt mange sier, jeg får så kick, det er så fett, det er så rått. Men, jeg har dessverre født uten den adrenalinpumpa, så den der rusen eller hva det er for noe som folk snakker om, den får jo ikke. Jo, men det er bare det at adrenalinet lammer det, sånn at du kjenner frykt i stedet. Men adrenalinet skal jo kjenne, gi deg den der klare tanken og gleden. Er du klar? Ja, kanskje. Og for å få adrenalinet til å gi meg klare tanker og riktig fokus, hadde Davotto fått tak i en stor plastball, eller sorbingball, som jeg skulle festes inn i, for så å sendes nedover fjellet. Hva er dette for noe tull? Sjekk den der, da. Og dette er? Det er jo ikke bratt i det hele tatt. Jeg kunne ha funnet mye skummelere plass. Jeg har sett sorbing en gang, som jeg kan huske, på YouTube. Ja. Da gikk det ikke bra. Davotto var nemlig ikke den første som hadde fått ideen om å sende noen ned en fjellside i en stor ball. Og det verste tilfellet fant sted i et russisk alpinanlegg i 2013, der en person omkom. Ballen hoppet ut av banen sin og ned mot en bratt fjellskrent på venstre side, der den til slutt forsvant. Og området vi sto på nå var skremmende likt. Litt bortenfor banen jeg skulle kjøre i, var det nemlig også her et stup som ledet 400 meter ned i avgrunnen. How far down is it on that side? It's probably a long way. Yeah. It's down to sea level. Yeah. Dette her går bra. Den kommer til å sprette over kanten. Hæ? Kommer til å sprette over kanten. Ta en løft på den. Dunk, bang! For å bli litt mer trygg håpet jeg at engelskmannen som leide ut sorbingballen kunne forklare at det ikke kunne gå like galt her som i den russiske ulykken. They didn't do it in a very secure place, which is kind of similar actually scenery to this, where it just falls down the mountain there. Don't say that. Men etter å ha fått gjentatte forsikringer om at ballen ikke ville hoppe ut av sporet, gikk jeg med på å prøve. Dritopplegg. Come on. A little bit more. But are you holding this ball now?
Yeah, we are holding. You're holding on the wrong side. Jeg holder han. Dette kommer til å gjøre at jeg er mye bedre skikjører. Du, det er mange som vil si. Bare lov meg nå at du får meg ned den der løypa og ikke utenfor. Jeg lover deg det. I starten, jeg lover, seriøst. Der og ikke på siden. Ja, ja. Du bør ikke være redd for det. Det her er safe. A little bit more to the right, maybe? No, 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 not here. Hello? I'm outside the slope. Neida. Jo. Ja, men de må bare få det opp først, så flytter de det etterpå. Nei, de gjør ikke det. For da kan vekta mi gjøre at den ruller. Nei, vent da. Hallo. Må du bare prøve å følge mer rundt. Nei, nei, nei. Kom igjen. Feil vei. Faen! Folk! Christian! Har du kontroll? Ja, jeg er kvalm. Vent da, kan jeg stoppe den dritten her snart? Kjente du på adrenalinen når du gikk ut for kanten? Det er helt idiotisk. Det som jeg følte kom til å skje, skjedde. Ja. For jeg sa at den er for langt til venstre. Ja, Når vekta mi kommer opp der, så kommer den til å tippe sånn. Og det er akkurat det som skjer. Og så kan ikke folk bare høre etter. Ah! Det er siste gang. Jeg bare skjønner ikke at det er mulig. Jeg sier jo det det står der. Det kan ikke være her, for jeg kommer til å dette ut av meg der. Kristian, jeg har faktisk litt dårlig samvittighet. At jeg dro deg med på de der greiene for å putte deg inn i de hjulene. Jeg trodde det her skulle gå veldig greit. Ja, men bare si at jeg fikk rett, da. Hadde jeg fått litt mer fart mot venstre der, og jeg hadde begynt å rulle sånn ordentlig, sånn som de ville prøvde å få til, ja. Så hadde jeg rullet rett den veien, og det hadde gått fort. Jo, det hadde det. Jeg tror ikke det. Altså, jeg følte at vi hadde kontrollen. Du følte at vi hadde kontrollen? Ja. Det var null kontroll. Etter å ha fått adrenalinet ut av kroppen, kjørte vi tilbake til Tromsø Alpinpark og det som skulle bli vårt hjem de neste dagene. Noen sier meg at dette er vårt nye hotellrom. Skibomsene har ikke alt for mye penger, vet du, så de er enten innreder de en folkevognbuss eller noe, eller så har de billig campingvogn, så jeg tenkte at campingvogn er jo ideelt. Ja. Ikke den nyeste modellen, men... Nei, men du kan jo ikke få en bedre beliggenhet, altså nå skal vi på ski, da bor vi jo... Det er jo perfekt. Det er faktisk både dobbelseng og lite seng. Ikke den mykste senga jeg heter. Synes du jeg liker godt å ligge hardt? God natt da. Dagotto gikk hardt inn for å leve som skiboms på alle måter. Og med vilje hadde han passet på at vi ikke hadde noe mat i campingvogna da vi våknet neste morgen. Noe mat må vi jo ha. Han ville nemlig at vi skulle prøve ut et av de tøffeste triksene i skibomsboka. Jeg tenkte faktisk, det strider litt mot mine prinsipper, men jeg har hørt om folk som sniker seg inn på hotell. Ja, det har jeg også hørt om, ja. Og så spiser og går ut igjen, de skal. Hvis vi klarer å bare gjøre så normalt som mulig, så går vi snikende sin, tenker de, ja, de bor sikkert her. Ja. Og da tør de ikke spørre engang om vi bor der. Men det er jo tyveri, da. Ja, jeg vet det. Ja. Det er pinlig. Hvis du har penger på det, eller kreditkort? Jeg har kort. Men hvis jeg kan få de, så skal jeg legge de vekk. For at vi ikke skulle kunne feige ut og betale for oss, lot vi det vi hadde av penger og bankkort ligge igjen i campingvogna. Deretter bar de inn til Tromsø for å finne et hotell med god frokost. Jeg trodde det er et godt valg. Scandic. Det er mange folk der og mange rom. Men hvordan skal vi gjøre det? Nei, vi må bare være heisen. Vi kommer jo utenfra. Ja, men derfor så tror jeg hvis vi går inn opp i heisen, okay. Det er jo ingen som vet om det, om vi skal besøke noen eller ikke. Og så kommer vi ned igjen fra heisen til restauranten. Okay. Og så bare må vi være helt avslappet og sette oss med et bord og spise. Der er resepsjonen. Vi bare går. Ja. Her går forbi. Her var det jo flott. Hva skal vi gjøre nå, da? Nei, jeg vet ikke. Vi bare gjør som ingenting. Vi går inn her og så... Å, herregud. Det er jo rar. Jeg må på dass, jeg. Ja. Det var så mye finere her enn jeg tror. Hvis det var en mann der, han stod der med sånn romnummerskjema. Med romsjekk? Ja. Romskjema, så vi går inn til høyre, og så går vi inn i restauranten. Og vi sitter der plutselig. Vi kan ikke gå inn forbi ham. Nå var jeg bare her for, jeg var så nervøs. Jeg skal ikke gi det helt da. Vi bare går til høyre. Ja, til høyre, ja. Jeg kan ta det tomannsbordet der. Ja. Sett den der, da.
Vi må sitte litt der. Og så bare varme oss opp litt. Jeg går og henter en kaffe. Manner meg opp. Vil du ha appelsinjuice, eller? Det var så mye kø på kaffe at jeg tror ikke jeg går hjem. Kan du hente mat? Går du vekk? Vi går og henter litt. De hang sammen, så. Tre. Det er litt vanskelig, altså. Nå har jeg glemt hva nummeret var. Det er veldig mye folk som kommer hit og nyter av vår fantastiske frokost. Tre. Det er på en måte lov å prøve seg. Ja, ja. Du har jo en hyggelig pris på frokost. Ja, det er jo 225 kroner. 225? Så du er litt på med det du betaler med. Ja, ja. Kort, ja. Ja. Så bare gå og hente den. Ja, det er greit. Ja, men det er bra. Har du med deg kortet? Jeg har ikke kort. Du la jo alltid den boksen. Ja, jeg vet det. Skal vi stikke nå? Ja. Kan vi løpe? Du. Nei, det er for sent. Ja. Nei, du kan ikke gå frem med. Hæ? Han skal hente kort. Ja. Vi skal bare hente kortet. Bare hente kortet ditt der borte. Hva sa du? Jeg må bare hente. Du får løpe. Jeg har hjerteklapp. Må ikke løse fort. Det der, jeg følte meg så dum. Jeg føler meg så skyldig. Det er sånn her det er å være skibons, da. Fytt i grisen. Men ingen suksess. Men, fikk jo litt mat, da. Ja, jeg fikk jo, men jeg rakk jo ikke egget eller bacon eller noen ting. Jeg bare fikk tatt litt av grønnsaken og en kaffe. Vi må bare gjøre som ingenting her også, for vi får jo ikke se skyldig ut. Ja, hvordan går man da? Etter å ha gjennomført en mindre vellykket skibomsaktivitet og med sorbingballen friskt i minne, håpet jeg nå at vi skulle gjøre noe gøy og mer relevant for det som ventet oss på Senja. Altså, du vet, skiboms, det er jo utrolig flinke til å hoppe ut i ting som ikke de kan. Og det er de vi skal nå. Okay. Vi skal rett og slett kjøre snowboard. Ja, det kan jeg ikke. Men hvorfor i huleste skal vi bruke tid på å gjøre noe vi ikke kan, når vi egentlig må bruke all tid på å bli bedre på å kjøre i løsene, på de skiene vi skal kjøre med denne fjellet? Ja, vi skal gjøre det, men du vet jo hvordan den følelsen er når du for eksempel klarer noe som du trodde du ikke kunne, eller klarer noe som du aldri har gjort før. Mm. Det gir en god mestringsfølelse, og det gir litt selvtillit. Og den selvtilliten og følelsen, den tror jeg vi trenger når vi skal ned på Senja. Og for å få selvtillit og mestringsfølelse skulle altså nå to personer som aldri har stått på snowboard lære hverandre å stå på snowboard. Det ser ut som at den skal være foran, eller foran, jeg vet ikke hva som er foran og bak. Hva er foran og bak, da? Her kan man velge litt, tror jeg, for at begge beina går jo ut. Helsikker. Hvilken vei går den her over? Nei, altså, nå har du nesa inn mot bakken. Ja, men jeg tør jo ikke det. Jeg må jo ha ansiktet ned mot bakken. Ja, men du må jo svinge. Ja, men da vil jeg jo rente ned sånn. Sånn, og så svinger du på en eller annen måte. Jeg vet ikke helt hvordan. Og så kommer du den veien. Ja. Nei, vi får bare, vi må jo tro på at det her går. Det er triks. Det var triks. Triks. Åja, det kommer litt fort den der. Pass deg! Løype, jeg må slippe den! Nei!
Å, herre min. Jeg tror det er det minst graciøse som skjer i bakken akkurat nå. Håper ikke er noen flere. Oi! Hvor er du på mestringsfølelseskalaen fra 1 til 10 nå? Dette var verre. Hadde trodd. Det har gått å passe på. Oi! Kom igjen! Hvor kommer du? Ja, jeg ler. Nei. Sava heller, jeg tog et par svinger der. Jeg må komme meg den veien. Dette er min måte å svinge på. Sav! Nå slo jeg mot i ræva, Jabu. Farlig, det. Knekk i ryggen bakover. Slo du deg i ræva? Nei, ryggen. Jeg slo meg både i ræva, ryggen og handleddet. Nei. Men jeg følte at dette gikk ganske bra. Hva tenker du til å være første gang, eller generelt? Jeg følte at jeg fikk litt drage på det. Ja, men du kan jo se da. Hvis du tar en reprise og sjekker her, kaller du dette å ha drage på det? Oi! Nei, det er viktig å være optimist. Dette skal jeg trene på. Ok. Og så skal jeg tenke på det når vi på Senja, at jeg klarte faktisk flere svinger. Jeg tror vi litt for gamle. Nei, aldri for gamle. Med et forstuet håndledd og en vond rygg skulle vi nå møte gjestene Kevin Vågnes og Jakob Skøyen Andersen. De er begge skuespillere og komikere, som blant annet utgjorde en del av kollektivet på TV 2, i tillegg til å ha spilt en rekke karakterer i ulike humorprogrammer og filmer. Og nå skulle de altså være med på Dagottos drøm om å gå topptur på Senja og få vist frem sine skiferdigheter. Min våte drøm i forhold til dette er at det skal være litt sånn Susan Boyle. I forhold til forventninger, ja. I forhold til forventninger. Ja, at når du kommer inn så... At alle skal le liksom, og nå skal Kuka på tur. Ja. Og så skal de måpe. Ja. Det har gått å tro jeg kan felle en tåre. Av ditt ski. Ja, jeg tror det. I dreamed a dream in time gone by. Hallois. Er gutta på tur? Oh, ja, da. Ikke si sånn. Det er så døft. Ja. Hvordan er ferdigheten deres på ski? Jeg er... Det er så farlig å gå høyt ut, kjenner jeg. Men jeg har stått mye på sjalen siden jeg var liten. Ja, du har det. Med familie og pappa som var glad i å ta oss med på vinterferie. Oh, ja. Så slalom bæsker jeg godt. Ja, på Senja så er det jo faktisk kjent for å være noen av de råeste fjellene når det gjelder randonee. Det er stupbratte fjell som vi kan kjøre ut for, så vi kan ta feil og kjøre ut for noen skrenter. Det kan sette i gang skred, og vi kan selvfølgelig treffe i dypsnøen, så kan vi treffe stein og sånn. Ja. Men vi må jo holde seg unna de der steiner som kan ligge skjult. Men det, ja, men hvordan holder du deg unna en stein som ligger skjult? Nei, altså, hvis ikke du ser den. Ja, men hvordan kan du holde deg unna den da? Jeg vet det. Så det er ikke ufarlig, for å si det mildt. Men siden dere har sagt at jeg er god, så har jeg lyst til å bare sjekke ferdighetene. Jeg har aldri sagt at jeg er god. Jeg har aldri hørt noe om skred. Jeg har aldri hørt noe om stein i løsene. Jeg har hørt, skiferie. Først skal vi gå i noen timer og svette, kjenne at du har brukt kroppen. Og så kaster vi oss ut for igjen. Men før vi gjør det, så må vi jo sjekke ferdighetene. Og så må vi ha litt opplæring. Dag Otto hadde forunderlig nok utnevnt seg selv som skiinstruktør. Er det noen forskjell på left and right? Jeg tror ikke det. I løpet av de nesten 10 årene jeg hadde kjent han, hadde han aldri nevnt noe om å stå på ski. Og med oppvisningen i snowboardkjøringen tidligere, var det heller ikke spesielt betryggende med tanke på sikkerheten vår de neste dagene. Ja, jeg tenkte vi kunne teste oss litt her. Trene litt. Du skal ha litt bøy i knæa, og så skal du ha knæra over tæene. Knær over tær. Og så er det jo ydderskien som svinger. Hvis du har flade ski, så glir du jo bare. Så når du kommer i svingene, så må du jo kante skia litt.
Gir du karakterer? Er det noen konkurranselement her? Ingen, altså ja, det kan godt være det kommer konkurranse etter hvert. Ingen, ja! Vi er motiveres mer hvis det er konkurranse. Når jeg og Christian er på tur, så er det alltid litt konkurranse. Men før konkurranse skulle vi lære noen ting da godt om jenter ville gjøre oss til bedre skikjørere. Som for eksempel å kjøre på én ski. På én? På én ski, så nå skal jeg vise dere. Så nå er det se og lær. Ut sånn. Veldig rart å gjøre. Det er ganske vanskelig. Nei, fy faen. Den er fin. Det går ikke. Nei. Here goes nothing. Hvem er han kjekke mannen som kommer der? Nei, jeg klarer ikke uten å bruke hoden! Oi, svarte! Fikk så mye fart der. Oi, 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 oi. Det var ikke galt i. Du ser, det er ikke mye vi skal trene. Det handler om tyngdepunkt og balanse. Vi har en siste øvelse som er faktisk veldig viktig. Og den øvelsen handlet om at man måtte kunne stole på hverandre. Hei, hei! Ai, ai, ai. Jeg føler at det blir hivet ut i ting. Men det føles relativt trygt forløpig. Ja. Men jeg synes det var bra. Du ser jo at øving er mester. Nå skal vi rett og slett ha en liten konkurranse. Ok. Ja, for det. Ja, ja, jeg elsker konkurranse. Det er bra. Gjør du det? Ja, ja. Gå! Kom igjen nå, Christian! Ja, Christian, ja! Det er hockey! Christian, ja, ja, det er det! Oi. Jeg trinner Kevin skikkelig. Medding! Kom, hva er det som er skjedd? Jeg har besvimt. 8,2. Ok, vi begynner systematisk her nå. Jeg holder på å trine. Fy farlig. Dag Otto og jeg er i Troms for å oppfylle Dag Ottos drøm om å gå topptur på et av Senjas mest spektakulære fjell. For å forberede oss har vi levd som skibomser på stramt budsjett og gjennomført øvelser som har resultert i nesten ulykker og et mulig håndleddsbrudd på Dag Otto. Sammen med gjestene Kevin Vågenes og Jakob Skøyen Andersen har vi gjennomgått Dag Ottos noe uortodokse skiskole, og med Kevins høye tanker om egne skiferdigheter. Det skal være litt som Susan Boyle, så setter jeg utenfor, og den skal de måpe. Ja. Skulle vi nå måle alpinkrefter i en parallellslalomkonkurranse med litt coaching av tidligere toppalpinist Rune Kufoss? Altså, hvor mye kan man gøtse på her? Altså, timing er jo en viktig del i alpinsporten. Så jeg vil si det sånn at hvis man starter svinget tidlig her oppe, og kjører tett inn på portene ned henger her, så kan man gøtse skikkelig på ned utover flata, for der kan du slippe mer på. Ok. I parallellslalomkonkurransen skulle vi kjøre 2 mot 2 i hver vår semifinale. Og i den første semifinalen var det Dag Otto mot meg. Det er brått, Christian. Er det en sånn isvull i midten her? Ja, men den skal vi ikke på. Nei, håper ikke det. Jeg tror Dag Otto tar det. Tror du det? Ja, jeg tror også det. Jeg tror Dag Otto har det kneppet. Ja, ja. Kneppet. Ja, det mentale. Ja. Jeg er redd for én ting, og det er at du gøtser så mye at du skader deg. Nei, jeg har skadet meg allerede i armen. Ok. Er rød løype klar? Ja. Ja. Nei. Blå løype klar? Ja, da. Da er det klar, ferdig, gå! Å, herregud! Oi, oi, oi! Det er jo spennende. Å! Kristian ligger knett på plass. Oi! Oi! Det ble Kristian. Du vant! Steike! Han er knepp raskere. Aggressiv. Angriper svingene. Svarte heller! Jeg har lyst til å gjøre det en gang til nå. Så var det Kevin og Jakob sin tur. Jakob på rød, Kevin på blå. Klar, ferdig, gå! Oi. De setter i gang. Ja, ah, ja. Kevin leder. Kevin kommer best i gang. Kjører ganske rolig, vil jeg si. Ja. Litt mindre aggressiv kjøring fra Jakob. Ja, da, Kevin er i mål. Ja, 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 ja. Godt foran Jakob. Ja, ja, ja. Det er bra. Jeg ble glad. Så var det klart for finale. Kevin mot meg. Kevin hadde så langt ikke overbevist som alpinist, men han hadde lovet at vi skulle måpe av slalomferdigheten hans. Og han virket veldig tent. Var det nå han skulle slå til? Var det nå han skulle skape Susan Boyle-øyeblikket? Da gjør vi klart til finale. Klar! Ferdig! Gå! Se Kristian da.
Kom an, Kristian! Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Jeg trynet Kevin skikkelig. Dagon. Inn i noen tre. Ja. Han er skadet. Stabil sideleier, jo. Medic! Folk, hva er det som har skjedd? Er han besvimt? Ja, kommer han på lang tid på noen få minutter, ja. Kevin ga alt for å vinne, men rundt den ene porten fikk han vekten på innerski, og den andre skien løste ut. Han falt, raste inn i et tre utenfor løypa, og ble liggende helt stille og hadde tydelige problemer med å puste. Heldigvis klarte en lege som tilfeldigvis var i nærheten å berolige både oss og Kevin. Du gjorde fin puls, men du slo ikke hodet ditt. Nei, jeg følte at jeg ble slått så kraftig pusten ut av at jeg fikk ikke puste på liksom 40 sekunder. Så jeg lå og liksom tenkte sånn, når skal lungene liksom begynne å virke igjen? Og så føler jeg nå da? Nå føler jeg mye bedre. Kevin ble fraktet til sykehus i ambulanse uten at vi visste noe om hvor hardt han egentlig hadde skadet seg. Det eneste som var sikkert var at Kevins tur med Dagotto var over. Hei. Hallois. Hallo. Hvordan går det med deg? Du, det går fint. Nå er jeg... Kjenner jeg har litt sånn morfintåke. Har du det? Så det hjalp veldig. Smertestillende? Ja. Men har du fått noen svar på de bildene og sånn da? Ja, jeg har et brudd i 8. ryggvirvel. Men det er et lite brudd. Ja. Og det er et fint brudd, så det skal gro helt fint. Men jeg må ha på korsett i 4 til 6 uker. Ja. Og tisse på flaske jeg vel. Etter å ha sett hvordan det gikk med Kevin i alpinbakken, var Jakob sterkt tvilende til om han turte å være med videre på turen, og de egentlige utfordringene Dagotto hadde lagt opp til. Etter en natts tenkepause bestemte han seg heldigvis for å fortsette, og vi var nå tre igjen som neste dag satt kursen mot Senja, der vi skulle møte Bent Eilertsen, vår guide og sikkerhetsansvarlig på toppturen. Mountain guides. Hei! Hallo, hallo! Takk for sist! Bent! Velkommen! Hei, Jakob! Jeg gutta er litt skeptiske, men jeg sier vi har en god guide. Ja. For det er jo det vi trenger, er det ikke? Det har vi. Så da får du komme inn og ta en prat med meg. Ja, det er du? Ja, det er meg. Ja, det er deg, ja. Du er glad for Kjell og Bent. Jeg bare prøver å kjenne på auraen hans om det oser sikkerhet. Ja, ja. Ja, det føles ganske trygt. Ja, hvordan kjennes det? Det kjennes bra. Ja, det er her vi har i styret. Det er ikke stua di? Nei, men det her er jeg tilbringer mest tid, tror jeg. Det er skikkelig kult rom, da. Hva har dere noen forventninger, planer? Vi har jo vært gjennom litt forberedende fase, da. Med litt sånn friske opp alpinkunnskapen og trykk på ytterski. Og vi har hatt alpinkonkurranse, der vi mistet en mann som brakk rygg. Såpass. Og men altså, det har vært en del småulykker. Vi har hatt det veldig fint i tillegg. Og litt dårlig HMS. Min forventning er nå sier han alt det som har gått litt galt, men vi har hatt fantastisk mye moro i tillegg. Skulle jeg sagt ellers? Men nå er det liksom tre elitene igjen her nå. Ja, det vil jeg si. Ja. Ja. Eliten er her nå. Ja. Men det er jo her de spisser luftige toppene. Ja. Så nå kanskje vi må begynne å tenke litt mer på HMS-en. Og det aller viktigste vi kunne gjøre for sikkerheten vår var å vite hvordan man skulle gå frem dersom en av oss skulle bli tatt av et skred. Så Bent tok oss med ut for å gi oss et skredkurs. Her ser dere jo et skred som har gått tidligere i uka når det var skikkelig mildvær og sol. Da hadde man skavla som lå oppe overfor bergene der oppe. Og så fått med seg snø nedover da? Ja, og vært som en plog nedover hit. Ja, ja. Dersom noen skulle være så uheldig å bli tatt av skred, er tiden en viktig faktor, og de 15 første minuttene kritiske. Den eller de som skal søke, må først sørge for egen sikkerhet og se til at det er trygt å gå inn i skredområdet. Deretter ser man etter spor fra den som er tatt av skredet. Så tar man frem skredsøkeren og setter denne til søk. Man tar med seg spade og søkepinne og søker systematisk gjennom området. Når avstanden er under 2 meter, kan man begynne å bruke søkepinnen for å finne den savnede. Vi øvde oss først ved å lete etter en nedgravd skredsøker. Yes, det går bra, Kevin. Kevin! Men for at Dagotto skulle få øvd seg ordentlig, fikk han Bent til å grave ned Jakob. Ja, prøv med det. Da
Dag Otto og jeg gikk litt unna for ikke å se hvor Bent gravde ned Jakob. Bra posisjon. Ja, altså, bra og bra. Og da Jakob var godt under snøen, startet Bent stoppeklokka. Er det trygt å gå inn? Det ser bra ut. Kom igjen. Se, det står en ski der. Ja, det gjør det. Vi må kjøre inn i skredet. Her er det en stav også. Oi. 10 meter. Ja, ja, 8,3. Så går jeg på Jakob, vet du. Jeg håper at han er trygt. Hvor mye har du der? 9,4. Jeg har jo samme hele her. Ja, da går vi oppover. Plutselig, i stav er det 4, nå er det 11 meter. 6,5. 6,9. 5,4. 4,4. 3,3. 3,2. 2,7. Hæ? 2,8. 2,6. Frem med spade og feilepinne. Ja. Så tar du forsiktig her nå. Her er den. Da skal vi grave, da. Da graver vi. Her er den. Her er den. Jakob! Ja! Akkurat har vi tatt nakken, da, men rumpa er her. Oi. Faen, du var langt ned, altså. Så bra. Var det litt ekkelt nedi der, eller? Nei, det var så hyggelig, så. Det var det? Ja, veldig. Det var verre da en av dere tråkket. Ja, jeg tenkte på han, så tråkker jo sikkert på han. Men jeg tror jeg hadde fått jæskla noia hvis jeg hadde vært på ekte. Men da er det trygt å vite at man har kompiser som har trent på det her og vet hva man skal gjøre. Hvis det skulle skje noe i morgen, så føler jeg at vi klarer å handle situasjonen så bra som det går an. Ja. Så jeg er komfortabel med å gå på tur med dere. Ja, vi er veldig komfortabel med å gå med deg også, altså. Med litt mer ordentlig HMS i ryggsekken venter vi tilbake til Bent's Lodge for å forberede oss til morgendagen og turen opp til Store Hesten. Og for å få vite litt mer om hva som ventet oss, gjennomgikk Bent ruta og de vanskeligste punktene på denne. Går vi veldig bratt? Nei, generelt, eller sånn i løpet av hele turen, så kommer vi ikke til å gå mye bratt. Akkurat opp fra Lille Hestvannet så kommer det være en bratt kneik. Og der skal vi gå med litt avstand og kanskje ta på de skarehjernene på skien. Nei. Etter de så går du... Så slaker det ut mye mer. Ok. Ja. Og da blir det en behagelig tur til man kommer til toppen, rett og slett. Bortsett fra at på ryggen så blir det jo litt mer luftig da. Men luftig, da mener du at det er spektakulært? Altså sånn... Ja, spektakulært. Men fortsatt... Luftig, det betyr jo spektakulært. Du burde lage en synonymordbok. Da foreslår jeg at vi kommer oss i senga i kveld og får hvilt litt før turen. Vi gleder oss. Nå skal vi ned i campvogna og pakke litt og gjøre oss klar. Så. Ja. Da ses vi... Går du gjøre det? Da ses vi i morgen. Ja, vi gjør det. Takk for det. Ja, da ser dere Store Hesten bak oss her. Og vi skal først følge Kraftgata opp her og komme oss over kneika der til vannet på andre siden. Skal vi gå? Ja. Er du klar? Yes. Ja. Ja da. Det er bare å ta skia. Ser at du har tatt samme farger som han. Ja, det, jeg visste ikke hva han hadde på seg. Ah, jo da. Du Bent, hva skal du ha for å være kulest? Det får du slutt å tenke. Hesten, her vi kom. Endelig var vi i gang med hovedetappen i Dag Ottos drøm om å gå topptur på ski. Og fra havnivå ved Mefjorden skulle vi nå ta oss de 874 meterne til toppen av Store Hesten. Starten av turen ville være bratt, men overkommelig. Den første utfordringen ville komme ved ca. 500 meters høyde i en isete og bratt fjellside. Etter dette ville det bli mer og mer luftig, spesielt for dem som til slutt ville trosse høydeskrekken og våge seg opp den smale ryggen til Store Hesten. Er det bare jeg som har et sånt lite sug akkurat nå, eller hva er det? Ja, jeg vet ikke. Jeg likte meg mye bedre enn liksom denne tregrensa. Men jeg skjønner jo at uansett hva jeg gjør her, jeg vil jo ikke ramle den ned der. Men jeg prøver å kaste meg ut. Nei, hva? Jeg kan jo ikke dette! Det ser ikke ut som en dette! Nei, men du kan jo ikke det. Det er bare for å vise at jeg ikke er så veldig redd.
Turen fortsatte på skrå oppover fjellsiden til vi kom til et nytt platå på 400 meters høyde. Der fortsatte vi i sola over Lille Hestvannet før vi brakk av og gikk opp på langsiden av Store Hesten. Og etter en drøy time var vi fremme ved det bratte, isete henget som ifølge Bent ville bli dagens konsentrasjons- og kraftanstrengelse. Så det er den siden som er litt det er det bratteste. Bratteste i dag, ja. Mm. Men her skal vi ta på sånn skarjern på skibindingen. Så vi har litt mer støtte og får det litt mer behagelig. Der skal vi være. Med skarjern og hjelm tok vi fatt på traversen. Og selv om det kanskje ikke ser sånn ut, så var det så glatt og bratt at det føltes som at man skulle skli ut hele tiden. Her er det litt løst. Jeg vet ikke om det blir litt for bratt for meg å gå opp her sånn. Kom og se, jeg må bare ta. Hvorfor skal du nå? Jeg skal bare bort og hjelpe den hvis den trenger. Prøv å rette opp skia litt mer. Rett opp? Fortsett. Pumpa går. Men det er mer på grunn av at det er slitsomt, ikke så på grunn av at det er skummelt. Sånn. Ja, ikke du nå, da. Helsikkes. Så du han røde ødegården i bakken, eller noe? Han så trodde han skulle døde. Det gikk jo kjempebra. Altså, nå er vi jo tatt det verste. Det er jeg glad for. Men å renne ned her blir ikke lett. Det er ikke noe rasfare å gni og sende over det. Nei, men det er brattfare. En brattfare. Ja. Jeg kan ikke kjøre ned her. I veggen der. Jeg vil jo bare kjøre på skrå hen i veggen. Hittafor de to stedene. Ja, men tenk deg når man sidelengs ned, og ja, men du har så ståltro på at det bare er å seile innover. Det, nå er jo toppen innen rekkevidde. Ja, la oss rekke den da. Skal vi ikke bare komme oss videre? Etter bratthenget var det fortsatt en snau time igjen til toppen. Og mens de andre nøt utsikten, fikk jeg god tid til å tenke over alt som kunne gå galt, og alt som så langt hadde gått galt. Denne turen hadde dårlig karma. Så da vi kom dit at vi med egne øyne kunne se den smale broa opp til den øverste toppen, sa HMS-genet mitt nei takk. Dette er min topp. Nei, nei. Hæ? Jeg stopper her. Neida. Den biten der. Den er ikke noe for meg. Fy sør. Har du veldig lyst til å gå opp der, Gotto? Jeg har lyst til å være på toppen. Ja. Skal ikke du være med? Nei. Når vi er så nærme. Ja, men det har ikke noe å si. Det var ikke snakk om at jeg skulle opp. Så jeg ble stående igjen mens Gotto og Jakob gikk videre. Og bare husk. H-M-S. Ja. Da tror vi. Ja. Bent, ja. Det kan være at jeg blir litt stresset oppe ved denne brua der. Ja, vi tar det. Fent og rolig. Ja. Ok, gutta. Ja. Her skal vi skjerpe oss og gå gode, solide steg. Hva betyr det? Altså, ikke gå og prate og vri oss og gjøre sånne ting. Vi går fokusere på å gå. Ja. Ja. Bare bruk de gamle sporene godt, liksom. Ja. Der nede ser dere den renner. Jeg trenger ikke å se ned. Kjørte. Som vi så spor i. Jeg må bare konsert. Kjenner litt på følelsen. Hey, Jakob. Ja? Det er god, altså. Det er bra det her. Fy faen. Trinn for trinn nærmet Jakob og Dagotto seg det store målet. Og til slutt var det helt, helt på toppen av Dagottos drøm om en tur til Store Hesten. Yes! Da var vi der. Oh la la! Vi klarte det! Woohoo! Christian! Hei, hei! Hei, hei, hei! Fy grisen! Her kjenner jeg det veldig. Den kanten der sånn, den gjør meg rimelig simpel, ass. Yes! Fy! Ja, bra. Ja. Altså, vi har jo en utfordring til, og det er jo å komme oss ned. Det er jo den biten jeg er. Altså, jeg var mer bekymret da vi skulle kjøre om kapp. Ja, enn jeg har vært i det hele tatt i hele denne turen her. Ja, det er sånn forhold jeg har til nedover.
Bare sånn at dere skjønner nivået. Vi ses på sykehuset, Kevin. Veldig ekkel snø. Det er ganske hardt her. Og i tillegg til å være hardt, var det også ganske bratt. Jeg kommer ikke ned der på skia. Her mener du, eller der nede? Der nede. Vi må ikke filme her. Skal ikke brukes. Jeg har vært så flink opp. Hvis du absolutt ikke vil kjøre her, så tror jeg det er bedre at du tar av skien. Ja. Så går du ned med skien i hånda. Ja, tror jeg må gjøre det. Det er for bratt. Drit å filme. Føre var en blanding av skare og slørs, så det var flere som hadde sine utfordringer med å komme seg ned. Jeg gikk han på ryggen, ja. Ikke bra. Jeg vil heller gå opp en gang til enn å fortsette ned. Helst. Men jeg spiser snø, da, så jeg, hvem er jeg? Jeg er 5 år gammel akkurat nå. Ja. På de litt flatere partiene gikk det bedre, men snøen var både hard og tung, så vi var vel bare unntaksvis i flytsonen. Og de bratte hengene var mange og kom ofte. Men problemet er å snu i... Jeg får ikke snu til venstre da. Ja. Ikke film, nei. Ja. Det er klart å bli mer ski på beina. Klart det. Det er godt! Du trenger ikke å filme dette. Du kan bare kjøre. Han er oppe der alene. Jeg tror han bare gleder seg veldig til å komme ned. Ja, jeg gjør det. Vi er her. Orker jeg ikke mer. Åh, sliten. Og da vi kom ned mot havet og tregrensa, hadde Jakob fått nok. Nei, jeg orker ikke mer. Dag Otto ville ikke gi seg som skiboms, og kjørte slalom mellom trærne helt ned til veien. Vi skal ikke ha noe øl nå, siste blant giser. Yeah! Yeah! Fantastisk! Mens det var to andre som ikke tok sjansen på nok et ryggbrudd. Det var imponerende. Du sa der oppe at vi var bare halvveis nede, men du var helveis ferdig. Og så er du her nå allikevel. Det var til slutt. Uansett hvor kul man følte seg der oppe, så ender man opp som en sånn benskjør frognefrue på vei ned. Men du, etter så mange timer på ski, så må vi snart ha en afterski. Ja. En øl. Ja, det, okay. Det sjefsskibomsen ikke visste, var at afterskien allerede var godt planlagt på Mefjord Brygge. Med en liten ekstra overraskelse til Dag Otto. Hva er det her for noe? Nå blir det nesten virret. Det ser... Hva er det du har holdt på med nå? Du! Det er en fet plakat, da. Himla bra musikk. Nei, det er litt dumt. Du, det her er det teiteste jeg har sett. Ja, for nå har vi jo vært bort på helse. Den er god. Sikkerheten har vært så som så. Og nå må vi lage et godt miljø. Ja. Her sitter jo en gjeng som... Og så har du funnet på at jeg skal være diskjockey. Det er det dummeste... De har ventet i, alt, de har ventet i 4 timer på DJ Otto. Det går til å si at det her er... Så nå må du gi klampen i banen. Det er din idé. Ja, det kan du gjøre. Men husk at nå er det å gi alt fra vi kommer inn, eller du. Se her. Hello! Her er DJ Otto. Står på scenen og lager miljø bedre enn sikkerhet i hvert fall. Og jeg tror vi bare må si takk for oss. Tusen takk for at du var med, Jakob. Veldig bra. Veldig hyggelig. Og så sender vi en hilsen hjem til Kevin. Takk for turen. Ha det bra. Neste gang er Dag Ottos drøm å gjøre noe godt for andre. Så vi drar til Zambia for å drive hjelpearbeid. Oi! I'm a little bit sore, am I really? Hvis jeg har fått AIDS nå, så er jeg kjempeglad.